Nå skal vi se på en pyramide. Og en pyramide, det er nesten som et prisme på mange måter. Den har en grunnflate, for eksempel en firkant. Den kan være noe sånt som det her. Men i stedet for at, for vi vet jo at i et prisme, så har vi en grunnflate og en toppflate som er akkurat den samme flata. Det er like stor. Men når vi har en pyramide, så har vi ikke en toppflate, vi har et toppunkt. Og alle de her hjørnene har da en kant som går opp til det toppunktet. Og det vi har da er en grunnflate. Grunnflate, den har jo et areal, og vi har også en høyde. Men høyda på en pyramide er ikke lengda av de sidene her. Høyda på en pyramide, det er lengda fra sentrum av denne grunnflata og opp til toppunktet på denne pyramiden. Det vil være høyda. Så volumet av en pyramide, det er da grunnflata gange høyda delt på 3. Det kan jo også da skrives som en tredel gange areal av grunnflata gange høyda. Fordi det å dele på 3, det er akkurat det samme som å gange med en tredel. Og det her gjelder for alle pyramider. Enten du har firkant som grunnflate, eller trekant som grunnflate, eller 75-kant som grunnflate, så vil den formen her gjelde så lenge du kan finne ut arealet av din grunnflata. Hvis du har formelen for arealet av en 75-kant, så funker det her nøyaktig like fint. Så la oss da si at den pyramiden her har fått oppgitt 4 cm der og 4 cm her. Og la oss si at høyda har blitt målt til å være 1 desimeter. Så kan vi prøve å regne ut volumet av denne pyramiden. Så i første omgang så er det en tredel her. Og så skal vi ha arealet av grunnflata. Det blir jo da 4 cm ganger 4 cm. Det kan vi skrive som 4 cm oppi de andre. Og så skal vi gange det med høyda av pyramiden, som nå er 1 desimeter, som er det samme som 10 cm. Så da har vi 1 tredel gange 4 i andre, som er 16, gange centimeter i andre, som er kvadratcentimeter, gange 10 cm. Og merk at nå får vi centimeter i andre, gange centimeter, som gir oss kubikkcentimeter, som jo er et volum. Så skal vi se 16 gange 10, det er 160. Så vi har 160, og så skal vi dele det på 3. Så 160 delt på 3, det blir jeg ikke helt sikker på. Vi ser 160 delt på 3, ok. Det er, vi kan skrive det på en måte her først, 160 delt på 3, og det er da kubikkcentimeter. Og det er sånn cirka lik, 160 delt på 3, det er sånn cirka lik 53,3. Så det her er omtrentlig det volumet her, men det her er nøyaktig det svaret vi er ute etter. Så vi kan prøve å gjøre det samme med en pyramide som har trekantet grunnflate. Så det vil da, kan tegne en trekant, noe sånt som det her. Og så har vi et toppunkt. Så trekker vi en linje ned til det hjørnet. Vi trekker en linje ned til det hjørnet. Og så trekker vi en linje ned til det hjørnet der. Og så finner vi sentrum her i trekanten. Så vil den linja her være høyda av trekanten hvis jeg får til å treffe. Ja, greit nok. Det er da høyda. Og igjen, volumet, det er akkurat det samme som i stad. Det er en tredel gange arealet av grunnflata gange høyda. Og nå må vi jo tenke, hva er arealet av grunnflata når grunnflata er en trekant? Det vet vi jo er en halv gange grunnlinja her. Vi kan kalle det her for grunnlinja. Og så gange høyda av trekanten. Nå har vi jo brukt lille h som høyda av prisme. Så vi kan jo for eksempel bruke s som den strekninga her, som da er høyda på selve trekanten.
bare for å bruke en annen bokstav. Og så har vi høyda av selve pyramiden. Og vi kan jo sette inn noen verdier her også. La oss si at vi har fått oppgitt at grunnlinja av trekanten her er 5 meter. Vi har fått at høyda av selve trekanten, ikke av pyramiden, men av denne trekanten, altså av grunnlinja, så det er grunnflata. Vi kan si at den er 7 meter. Og så kan vi si at vi har fått oppgitt høyda av hele trekanten, ikke trekanten, men pyramiden, som vi har oppgitt med H. La oss si at den er 15 meter. Så da kan vi sette inn det i den formelen her som vi har nå. Husk at det her er store G som vi har her. Så det vi får, det er, skal vi se, 1 tredel gange 1 todel gange grunnlinja som er 5 meter gange S som er den høyda i trekanten her som er 7 meter gange høyda av pyramiden som vi har fått 15 meter på. Og merk igjen at det her, en halv gange 5 meter gange 7 meter, det vil være arealet av grunnflata i pyramiden. Det vil være den store G-en her. Så vi kan jo prøve å finne ut den først. Så vi har 1 tredel, lager en liten separasjon her, gange, skal vi se, en halv gange 5, det er 2,5. 2,5 gange 7, skal vi se, 2,5 gange 2 er 5. 5,5, skal vi se. Så vi har 2,5, 5, 10, 15, 17,5. Det blir 17,5. 17,5, og så har vi jo meter gange meter her, som da blir meter oppi de andre, gange 15 meter. Og så kan vi fortsette. 1 tredel, vi kan ta den her, og gang med den her. Det er jo det samme som å ta 15 delt på 3, som er 5. Så da får vi 5 gange 17,5 meter i andre. Da har vi fått med den, vi har fått med den, vi har fått med den. Da står vi igjen med den her. Så det her blir da 5 gange 17,5. Det blir 87,5. Ja, jeg tok den på kalkulator. Så får vi meter i andre gange meter, som er meter i tredje. Så det her er da volumet av den bitte lille pyramiden her. Den er større enn den ser ut som. Så et lite tilleggsnotis angående den, all den regningen jeg gjør her. Det vi egentlig kunne gjort er å bare gått herfra og sagt at, skal vi se, bare for å få litt mer plass, så kunne jeg sagt at her er lik 1 tredel gange 1 todel, altså vi tar alle tallene, gange 5, gange 7, gange 15, og så tar vi bare meter gange meter gange meter, som er meter i tredje, og så er det jo egentlig bare å taste inn alt det her på kalkulator, og så har du 87,5 kvadratmeter til slutt. Så det at jeg gjør det på den måten her, det er egentlig mer for min egen øving i åregen på papir. Og samtidig for å ha litt gjennomsiktighet, sånn at du ikke tror at jeg sitter og bare hopper over masse steg og den slags. Og samtidig så får man jo da litt øving i å tenke på multiplikasjon på den måten at når du multipliserer noe, for eksempel A gange B, så er det akkurat det samme som B gange A. Altså rekkefølgen på ting du multipliserer spiller ingen rolle. Og det betyr at du faktisk kan omrokere alt det her ved å sette alle tallene først, og så benevninga til slutt. Og du skal uansett få samme svar, så lenge du ikke gjør noe sånn slurvefeil og sånn. Så, ja. Det finnes veldig mange måter å gjøre akkurat den samme oppgaven på. Og du skal ikke se deg nødt til å gjøre det på akkurat samme måte som jeg gjør. Og jo mer du øver på matematikk, jo mer vil du utvikle dine egne teknikker for å løse sånne her oppgaver, og det er en veldig bra ting.